Ja, nå står vi på stand til Felleskjøpet IMEC. Vi er på Bedre landbruk, og her har nå IMEC lansert et fjøskonsept som heter Norgesfjøset. Norgesfjøset er et konsept for besetninger rundt 30 års dyr. Grunnen til at vi lanserer det konseptet nå, det er at det er mange mindre besetninger som har behov for ombygging, nybygg, fram mot 2034 og løsdriftskravet. Så da har vi laget et konsept nå som gjør det mulig for deg å komme i gang med investering på, og inngangsbilletten er rundt 5 millioner.